Min matinteresse startet vel for cirka 10 år siden, når jeg og søsteren min kjøpte masse ingredienser vi ikke helt visste hva var. Testet oss fram, feilet masse, men jeg fant fort ut at jeg hadde smaksløker, jeg måtte utforske mer. Og da begynte vel mateventyret mitt. Somewhere in the great unknown, when I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Når du skal lage syltet rødløk, så er det egentlig bare å kutte løk, koke opp vann, eddik, sukker, helle over, og så lar du det stå et par timer i hvert fall, gjerne over natta. Og så har du verdens beste tilbehør. Mat for meg er sosialt, og det handler om å lage mat sammen, spise det sammen. Og det er akkurat den kvalitetstiden du har på kjøkkenet som gjør at maten smaker ekstra godt når den står på bordet.